Hei. I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan du kan skrive en enkel livsetning med VBA. Det første du kan ta og gjøre da, at vi kan lage oss en enkel liten tekstboks. Der vi kan lage noen data inn. Og lage oss en knapp da, for å kjøre koda. Den går til on-click. Sånn. Nå må vi si... Det var ikke lov å bruke det. Sånn. Sånn. Da var det som kommer i tekstboksa, det vil da ligge i fra bruker. Da kan vi si for eksempel her da. If fra bruker er lik hei. En messagebox. Hei. Så kan du si hei tilbake, for eksempel. Hvis vi tester å kjøre det da. Ser du at da får du svar tilbake. Hvis du skriver noe annet, da skjer det ingenting. Så kan du sette på en hake her. Sånn. Nå ser vi at fra bruker blir fylt med hei. Så sjekker den her. Jeg fra bruker hei. Er det hei? Men i så fall går den inn i messageboksa. Som vi skrev inn der. Så end if, når det er viktig. Hvis du vil ha flere vilkår, så kan du skrive, i stedet for å skrive en ny if-setning under, så kan du heller skrive else if. Du skriver fra bruker for eksempel ha det. Da vil det fortsatt bare være en end if da. Nå kan vi nå teste det. Vi har det. Skal vi skrive med små bokstaver da? Se hva som skjer da. Da går det likevel, for det er easy case sensitivt. Det kan være greit å ha i bakhodet. Og så har den der, ser du. Da hopper den på end if, så er ferdig kodet. Når vi har skrevet noe annet her igjen, så vil den som sagt da hoppe over begge. For at det stemmer ikke med noen av dem. Det du også kan gjøre, i tilfelle da, du vil plukke opp når folk skriver feil da, eller videre, så kan du også sette inn en else. Det er det som vil skje hvis ingen av de andre vilkårene dine er oppfylt. Da vil dette bli kjørt. Sånn. For eksempel. Kan vi trykke der, så ser vi. Da ser vi at hei var ikke oppfylt, ha det var ikke oppfylt. Da hopper den inn på else-delen. Dette kan også være fint for å sette opp feilmeldingen, fordi at hvis du skulle bruke det her til noe annet, så kunne du sjekke mot at det stemmer med det vilkåret du vil ha. Og så kan du si her da, gi feilmelding. Så da skriver jeg exit sub. Det den koden gjør er at den hopper ut av den suben du er inne i. Så hvis du har litt enkle program der du på en måte kun bruker stort sett enkle subber for knapper og sånn, så er den tilstrekkelig for å hoppe ut av koden. Om du da trykker her, så kan vi se. Da hopper den over dem to, så den mister stemme, så kommer den til else. Da får du en feilmelding. Så ser du exit sub. Da hopper den rett ut av koden der. Den går i seg ned av resten der. Ja, og mer var det vel egentlig så å si.